Da er jeg på vei ut døra. Jeg skal bare skifte litt, og så skal jeg ned til fysio. Og det har jeg gledet meg til, fordi det har vært, jeg har vært 10 dager i karantene. Ikke at det gjør så veldig mye, fordi livet er jo egentlig nesten det samme, om man er i karantene eller ikke. Men det blir fint å komme seg ut til fysio. Så er jeg ferdig med en økt på spinningsykkelen nå på morgen her inne. Og i ettermiddag skal vi på trening med en sponsor vi har, solcellespesialisten. Og da skal vi ha testløp med de faktisk. Så da skal jeg håpe forhåpentligvis klare å pushe de litt. Ellers er det ganske rolig trening nå, kun som regel en økt om dagen. Så det er jo typ halvert da, fra vanlig. Og så starter vi opp igjen med vinterkjøret 1. november. Ja, da tar jeg sykkelen tilbake ned til fysio. Det er jo det er kun bare 5 minutter ned, så det er superdeilig. Vi har marka rett utover døra, og så er det rett ned til byen, og den har det meste man trenger. Fysio. Det var deilig med litt ekstra hjelp igjen, så vi satser på å fortsette at kroppen går i riktig retning. De siste ukene så har det føltes litt mer naturlig å løpe igjen, for jeg har nesten ikke løpt på et år. Men jeg sliter med veldig stramhet i siden der, på den siden jeg opererte i kneet. Så ja, det går kanskje fremover, men det går ganske sakte fremover. Vi får bare håpe at det er sikkert og det fortsetter sånn. Da er vi på vei til trening med solcellespesialisten, hovedsponsoren vår. Og i dag så er det som sagt testløp rundt Bordalen rundt. Det vanligvis arrangeres det treninger der med fellesstart da, løp hver tirsdag i vår sommer- og høstmånedene. Så de fleste har løpt noen ganger før, og så får vi se om vi klarer å pace de rundt noen bra tider i dag. Litt dårlig forhold, litt regn i luft og litt vått på fjell i starten, men vi får satse på at det blir bra. Ja. Klar, ferdig, gå! Kjør! Bra! Kom igjen! Klar, ferdig og gå! Yes, kjør! Nei, kom igjen da! Flakka er for tidlig, vet du. Den er farlig for spurt. Thank you.